folkens, som dere ser i tittelen, så skal jeg reagere på en video. Jeg skal ikke lage pornofilm, selv om det ser sånn ut. Jeg hadde egentlig lagt meg, og klokka er 2:30, og så bare bestemte jeg meg for at jeg skulle google meg selv av en eller annen merkelig grunn. Og da kom det opp et bilde av en thumbnail av en person som kaller seg for The Call, eller et eller annet, Gamer. Og jeg kjente igjen det navnet, for jeg har sett at han har abonnert på meg. Og så jeg at videoen heter Vi sjekker ut norske youtubere, og nå skulle han sjekke ut min kanal, da. Og så begynte jeg bare å se på den videoen, og jeg bare holdt på å daua latter. Jeg må stoppe den nå, så må jeg bare spille inn resten. For det her er noe av det morsomste jeg har sett. Jeg har sett kanskje fire minutter har jeg sett av videoen. Let's jump right into it. Folkens, velkommen tilbake til The Call Gamer. Vi er tilbake med en annen video. Vi sjekker ut norske youtuber. Og denne gangen så skal vi sjekke ut Nelly. For dere har kommentert det, og det er bare bra, ikke sant? Ja. Så vi skal sjekke ut Nelly. Vi skal sjekke ut Nelly. Så jeg gleder meg til å se hva du har å tilby. Og hun er faktisk confirmed, ok. Så hun er bekreftet. Og hva betyr det? Det betyr du er offisiell. Da ser vi hva bekreftet betyr, men du er hvertfall noe. Så vår forrige roast... Du er hvertfall noe. Er du klar? Ja, klar! Ja! Kjære meg. Jeg husker stå. Kjære meg. Ja, det var jeg. Jeg trodde virkelig det. Hvordan tror du er en stjerne? Du er 22 år, okay. Og er fortsatt i barnevernet. What? Fortsatt i barnevernet? Oh! Skjerper du deg ikke nå? Kan det virkelig gå ille? Plutselig hun dreper seg selv. Plutselig skal du og kanalen din stjerne. Ok, Nelly. Du dreper deg selv for mye. Men hun har mer... En farge. Mer sånn tulleaktig... Jeg liker det som kameraaktig... Men jeg skal se på fanpost litt. Jeg liker det. Jeg liker det! Jeg fikk lyst til å se på det å høre på Money Money, Emil. Jeg liker det. Skal du bare synge? Nei, det er fair for oss. You know how I feel. Why would you say that? Like, you put me in such an uncomfortable situation. Like, you know I'm not happy. You know I'm trying to see if it'll work out here. And I know that it's not. What? For dere som ikke skjønner greia nå, så... Synes han det var kult siden jeg er jente da, regner med at jeg rapet, så han gikk liksom, han ble helt sånn der, musikken han legger på, og måten han uttrykker seg selv på. Seriøst? Hva er det video? Og den lille gutten er bare, Veldig rotsa, ikke sant? Nei, jeg elsker det. Folkens, i dag så kjører vi langt min... Min verste sexopplevelse, den kan du ikke se på. Slik har du sex. Kan du ta bort det? Hatt sex med en jente. Slutt, bare ta bort det! Vi skal se på White Powers for simple. Og hun har brasiliansk. Du vet hva brasilianer gjør? De liker frukt. De liker frukt? Slår barna sine? Nei. Slår barna sine? White Powers morgenvekker. La oss se hvordan hvite foreldre vekker opp barna deres om morgenen. Nelly, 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 Nelly. Og jeg liker den lille der, altså. Nelly, må du våkne, da! Jeg visste det. Han skjønner at jeg stikker motsatt på Camilla nå. Jeg bare vet det. Er det mulig? Sånn som det er det viste fingeren til mora, sånn. Hva er det viste fingeren til mora, sånn? Camilla! Camilla! Hvordan får du til den stemmen der? Camilla! Camilla! Og jeg liker det her! Er det da? Stå! Oh my god! Møte med lærer. Hei, ja. Ja, men det vet du hva, det er sånn som du kommer hjem. Det er ikke bare å smøte med lærer. Åh, nei! Ah! Det er så sant! Det er så sant! Du er det, du bare... Jeg skal bare smøte. Oh my god! Dårlig karakter! Jeg liker at han er så entusiastisk, og at han er sånn ja! Ja, det er bra! Ja! Ja! Bare sånn. Fordi jeg føler ikke sånn om noen av mine videoer nesten, så det er så gøy å se
nesten live at noen sitter og reagerer sånn til videoen min. Det er dritgøy. Folkens, jeg beklager at vi ikke ser på andre videoer, men jeg synes bare det her veldig interessant. Ja, og veldig morsomt. Og veldig morsomt. Åh! Ah, hva ser du? Bror, denne familien her består av 5 minutter. Nei, det der er uenig. Er det bror, hvis en afrikaner får 5 minutter, så må det fest hjemme. Det fest av Emil. 6 er det beste karakteren. 5, neste best. 4 er også ganske bra. 3, også ganske bra. 2 er dårlig. 1 er... Som vi sier i videoen også, så har vi tatt ting veldig på kanten. Pluss at vi også sa det at vi gjør... altså, det her er experience på kanten av real life, liksom. Forstyrrer. Å nei! Hva? Nei! Hva? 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 Jeg dør! Åh, Gud, jeg dør! Åh, Gud, jeg dør! Hva? Det er så kjært! Jeg dør! Det er for morsom! Åh, Gud! Ja! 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 Jeg mener, det er sant! Det er sant! Det er sant! Ja! Åh, men det er for Gud! Fokus! Det er for mye, ass. Jeg elsker kanalen din. Nelly, jeg elsker kanalen din. Ærlig talt, jeg elsker det. Åh, Jesus. Emil, ærlig? Ja? Det går bra. Jeg tror jeg skal... snart opp videre, ass. Yay! Ja? Åh, så gøy! Det er for mye, ass. Nelly, jeg elsker kanalen din, helt ærlig. Fantastisk, ja. Åh, ærlig, jeg... For å være helt ærlig, jeg er dårlig i dag, ok? Jeg er syk. Men når jeg så på den videoen, jeg føler meg så mye bedre, du ser det. Ja, jeg føler meg så mye bedre. Tusen takk. Jeg vil bare si beklager på at jeg sitter i en ganske upassende posisjon, men jeg vil bare si tusen takk til The Kyle Gamer. Du virker dritfett. Jeg skal absolutt gå av på deg på kanalen din. Herregud, den videoen her ble lagt ut i januar, liksom. Hvor har jeg vært? Du skulle sagt ifra at du hadde laget denne videoen her, så hadde jeg jo gått inn og sett meg en gang. Og dødsmorsom. Jeg ble veldig flattered by your words. Det var veldig gøy å se entusiasmen din, og det motiverer meg da til å fortsette å lage videoer, så tusen hjertelig takk. Linken til kanalen hans finner dere i infoboksen og videoen. Gå og abonner på han hvis dere liker han. Og så snakker vi i neste video. Nå skal jeg legge meg, fordi i morgen skal jeg til Sverige, og så skal jeg kjøpe masse godteri. Det blir bra. Vi snakkes. Ha det.